Det er 10 sengeplasser inne på dette rom. Tenk å ligge her og fise, da. Det er klin kokos. Vi river alle veggene. Dette er helt spinnvilt. Det er ingenting igjen her. Det blir jo kjærlighet av dette her. God morgen. God morgen, ja. Kjærlighet varmer. Ja. Hadde det ikke vært for at det stinket så vanvittig, så hadde jeg aldri gjort dette her akkurat nå. Så deilig. Ja, det er sånn som gjør meg glad. Å, herregud. Så kult. Eventyrlig oppussing, torsdag 21.30 på TV3, via Free og via Play.